Det grunn til å minne om hvorfor helseministeren her I dag og redegjør for denne situasjonen. Det jo nettopp med bakgrunn I at en opplevde at en vel ansett sykehusdirektør, Siri Hatlen, gikk av på bakgrunn av en sterk bekymring for en omstillingsprosess som svært krevende, men der helseministeren nektet å uttale seg om situasjonen og henviste kun til Helse Sør-Øst. Dette andre gangen helseministeren redegjør forbi Stortinget om denne prosessen. Første gang var I forbindelse med at undertegnede reiste en interpellasjon den 12. oktober I fjor om utfordringen knyttet til å kvalitetssikre denne omstillingsprosessen. Bakgrunnen for den interpellasjonen var at den daværende styrelederen I Oslo universitetssykehus I nøyaktig for ett år siden var ute og advarte mot den utviklingen som vi nå hadde sett. Helseministerens svar på det den gangen var at hun hadde full tillit til Helse Sør-Øst, og at hun var helt overbevist om at denne omstillingsprosessen skulle være mulig å gjennomføre sånn som det var planlagt, uten at det skulle gå ut over pasientene. Det grunn til å spørre helseministeren nå, ett år etterpå, om helseministeren fortsatt mener at dette en prosess som det grunn til å være fornøyd med. Eller det kanskje ikke grunn til å spørre om det, fordi når en har hørt helseministerens redegjørelse, så fremstår det jo som om helseministeren fornøyd med tingenes tilstand. Dette handler ikke om målet med denne fusjonsprosessen, men veien og prosessen fram mot målet. Dette sannsynligvis den største, eller det den største omstillingen I norsk helsevesen som gjennomført noen gang, som direkte berører ansatte og pasienter. I statsbudsjettet for 2011, som regjeringen la fram, denne omstillingsprosessen nesten ikke omtalt I det hele tatt. Det har nesten vært umulig å få vite hva regjeringen gjør for å sikre en så krevende omstillingsprosess. Det eneste en får til svar, at regjeringen har full tillit til Helse Sør-Øst. Det samme skjedde altså når direktøren valgte å gå av. Da heller kunne ikke helseministeren uttale seg om situasjonen. Men det var kanskje fordi at helseministeren på det tidspunktet var så opptatt av å diskutere en anestesilegestilling ved Nordfjord sykehus sammen med kommunalministeren. Dette viser en feil prioritering I forhold til hva som hovedutfordringene med helsevesenet vårt. Den situasjonsbeskrivelsen som helseministeren her kommer med, må det være ganske vanskelig for de ansatte I Oslo universitetssykehus å ta inn over seg, fordi den stemmer veldig lite overens med sånn som de opplever situasjonen. Det må være vanskelig I forhold til det som faktisk står I styresakene til Oslo universitetssykehus, som I styresaken var bakgrunnen også for at direktøren valgte å gå av. Og jeg skal sitere, Det I første tertial registrert et økt antall avvik, der arbeidspress, personellmangel, tidsnød, forsinkelser og manglende opplæring I systemer medvirkende årsaker. Arbeidsbelastningen over tid høy for mange grupper ansatte. Arbeidsmiljø og omstilling vurderes derfor fortsatt som et høyrisikoområde. Sannsynligheten for at denne prosessen fører til økte ventetider satt som stor I risikoanalysen, og konsekvensene for pasientene satt som alvorlig. Det virker ikke som om helseministeren har tatt dette inn over seg, men kommer med tall om at ventetiden har gått ned, fordi at ventetiden har gått noe ned med 2 dager fra januar til april, eller til mars, mens ventetiden I realiteten har økt fra 67 dager I gjennomsnitt I 2007 til nå 74 dager I 2011. Denne situasjonen krever at helseministeren involverer seg selv I å kvalitetssikre at prosessen blir gjennomført på en sånn måte at det ikke går ut over pasienter og ansatte.
Det er heller ikke sånn at helseministeren kan vise til Stortingets rammebetingelser. Hvis helseministeren mener at denne prosessen ikke er gjennomførbar innenfor de budsjettrammer som helseministeren har, så er det helseministerens ansvar å komme til Stortinget, ikke Stortingets ansvar å komme til helseministeren.